God onsdag! Och välkommen tillbaka till en ny vlogg. Idag hade jag tänkt att ta dig med på ganska mycket ridning i garderoben, men jag vet inte om jag räcker. Klockan är redan 10. Jag ska dra i chalet. Och så sker det en del ting utöver dagen. Jag och Felix ska dra till byn för att leverera någon plagg som jag lånade för ett par veckor sedan. Hos ett agentur, möte Maria, så vi ska sammen dit, ta kanske en kaffe efter det, lite bilder, ska vi hem. Bror min har bursdag idag, så vi ska fira han ikväll här hos oss med middag och kanelbullar och sånt som vi ska baka. Och innemellan där ska vi till veterinären. Så det spörs om jag räcker att rydda i skapet idag, men jag har faktiskt lite tid nu fram till vi ska dra, för jag har svart på alla möjliga och jag har lagat ett blogginlägg och jag väntar på liksom ting hänger lite andra städer för att få gjort lite mer jobb. Jag beklagar om det är lite bakgrundsstöj, vinduet står öppet och det är lite mycket bilder och tv-banan och kör förbi och sånt på utsidan. Men ja, så egentligen på planen nu så är det att ta bilder till ett annat blogginlägg och bilder till en vindu och rydda i skapet som står på planen. Så det är liksom bara sådana kreativa ting egentligen. Men för det så ska jag faktiskt börja rydda ned. Jag har jobbat med Baolea ganska länge. Det samarbetet är dessvärre över, mycket grundat covid. Jag kan inte säga så mycket, men sådana typ av avtal kan dessvärre försvinna när ting som en pandemi kommer och folk kanske sliter lite med permitteringar och sånt. Så Baolea samarbetet är dessvärre över. Jag hoppas att jag kanske kan jobba med det senare. Men de smyckena som jag har haft här för att bruka till deras Instagram, de ska då packas ner och sändas retur till dig. Och det har jag gjort. Så kanske jag får börja packa ner det först. Gör på det. Vi går och gör det. Den vinden här ska allerede ut imorgon, så det blir nya två dagar i Mikkel. Med all den vloggen jag klarar att få till på det. Jag har förresten brukt lilla shampoo från Ellen & Chris i dag. Jag älskar den. Och idag hade jag den nog i kanske lite längre, för jag är lite sån lilla skär i håret. Men det försvinner efter ett par vasker till. Så går mycket av det ut. Och så har jag inte stylat det färdigt ändå. Jag låter det lufttörka lite. Men nu ska jag gå och rydda. Okej, så det här är det som då ska packas ned. Och jag har massor av plastposer och sånt att lägga i. Så det ska packas. Ja, det ska jag. Let's do this. Da var den tømt. Det vil si, jeg skal komme opp i kjøret på, tror jeg, og se etter de jeg skal ha på siden her. Men det vil si at det her kan fordeles utover to skuffer. Og det blir ganske digg. Men nå tenkte jeg faktisk at jeg skulle vise dere. Fordi jeg fikk en pakke i går fra Eva Solo. Jeg skal samarbeide med de denne høsten også. Det er jeg veldig glad for jeg har samarbeidet med de nå i sikkert. Jeg tror det nærmer seg to år eller sånt, det. Så det. De kan jeg vise dere nå. Dette er da ikke en del av samarbeidet. Samarbeidet er Instagram, men jeg kan vise dere. Fordi jeg digger de her produktene. Jeg bruker de så å si hver dag. Dette er en helt ny glassflaske fra Eva Solo, vannflaske, med en sånn her. Dette er den nye fargen, samt en farge til som jeg skal vise dere. Dette er den nye glassflaske. Superfin. Den er perfekt å ha her hjemme. Så. Den her er så fin. Det er en Urban Thermal Flask. Vil du ha papp? Det er den. Jeg tar den. Den har en sånn trykkeknapp. Så det her er en helt ny modell. Jeg liker fargen på den. Og farge nummer to er den her som er litt sånn sage green-aktig, som dere vet jeg synes er så fint, med sånn her åpne lukke mekanisme. Det er deres Nordic Kitchen Thermal Coffee Cup. Og så en jeg har fra før, men som Felix har ødelagt tanken på. Det er nemlig den her vannflaska, som er sånn smal.
Jeg hadde den jo i sånn ferskenfarge, men han tygde gjerne den, og den veldig deilig å bære i. Så nå fikk jeg den i en ny farge. Så det her høstens to-go-favoritter fra meg. Nå tror jeg skal lufte han lille knerten en tur. Samme tisa, og så skal jeg bære ned et par esker i boden og hente et par nye esker til å rydde ut av skapet. Inn i skapet, ut av skapet. Ja. Først en liten luftetur av han som ikke skal bite på nå på siste dagen. Håper jeg skal etter henne etterpå. Vi får se. Han biter på papp nå. Ja. Da har Felix fått lufta seg. Og på vei inn så kommer jeg på at nøkkelen til boden, vi har en sånn svær hengelås på boden. Vi har kun en nøkkelten, og den henger på Fredrik sitt nøkkelknippe, og han på kontoret i dag. Så jeg kommer rett og slett ikke ned på boden for å hente mer av høsttøyet akkurat nå. Så det får jeg se om jeg rekker å gjøre litt etterpå. Jeg håper det. Sikkert så blir det ikke noe rydding av høstklær i denne bloggen. Ja, det vil si, jeg har veldig lyst til å fortsette å komme videre med ryddinga. For jeg kjenner at jeg trenger å få liksom sommeren bort, vår og sommer bort og høst opp. Jeg har så mange boots og sånt, som jeg har lyst til å få og genser og sånne ting. Vi håper jeg får gjort litt etterpå. Men nå skal jeg da sette meg litt foran datan igjen, tror jeg. Og få gjort litt mer jobb før jeg skal dra. Ok, da har jeg fått ordnet håret. Gjort litt mer jobb, og nå på vei ut døra med Felix for å levere litt plagg. Jeg har på meg cardigan og topp fra Lindex. Veske fra Chanel, jeans fra Naked og boots fra Bianco. Så jeg håper at det her ikke blir for varmt, ikke blir for kaldt. Sats på det. Nå må vi rekke til vann som går om 8 minutter, tror jeg. Med han lille her. Ok, det var klokka litt over 4. Oi. Jeg er hjemme igjen. Det ble litt noen timer i sentrum. Felix er ganske sliten nå. Men nå kommer Fredrik og henter oss, fordi han skal til veterinæren og sjekke tennene. Kryss fingrene for ingen betennelse. Og ikke noe annet, sånn at han kan leke igjen. Tygge på leker, tygge på bitebein. Sånne ting igjen. Så vi får håpe det går riktig vei. Men, jo, og så skal vi i butikken og handle middag, fordi som sagt har broren min bursdag i kveld. Broren min har bursdag i dag. Så vi skal lage middag her til i kveld. Så det har vi handlet litt til, men ikke alt i min butikken. Og vi har nå cirka i underkant av 3 timer til de kommer. Så vi begynner å få litt over tid. Som alltid. Men ja, og vi ordner med litt når de kommer, så er ikke noe farlig. Men nå må vi dra. Herregud. Generelt. Da er vi hjem igjen. Fra veterinær. Og han her, bitemonster. Nå skjedde seg veldig, eller er veldig overtrøtt eller noe. Har begynt å få litt betennelse. Så, han har begynt å bli litt hoven, så vi måtte kjøpe med noe smør på hjem. Det betyr at han ikke kan bite på ting, altså leker og sånt. Ikke sti til. Great. Det lar han kjede seg. Men vi har også vært og handlet. Kjøpt marsipankake til lillebror fra mamma, for hun hadde lyst til at vi skulle kjøpe det for den. Og nå driver Fredrik å lage mat. Jeg har laget caprese til forret, den står klar. Lager biff og poteter og saus og rødløkskompott og sånt til hovedrett, for det er det Jens elsker. Og kanelboller til dessert. Så det blir digg. Så jeg skal vise litt klipp, men det blir ikke så mye prating ut i kvelden fra meg, men jeg skal vise litt klipp. Jeg er på vei ut døra, for jeg skal til Skistorsenter. Og det her er da dagens antrekk. Jeg har på meg en blazer fra Lindex sin Extended kolleksjon. Genser fra Jean Paul. Veske fra Chanel. Smykke er gammelt fra Zara. Jeans fra Lindex. Og sneakers fra Naked. Så det er dagens antrekk. Og så håper jeg at det ikke blir for kaldt eller for varmt. Jeg tror det er ganske passe egentlig. Let's go. Ok, da er jeg på Skistorsenter. Jeg får litt jobb. Jeg må vise dere noen boots som dritkule. Altså, se på de her. I love. Så kule. Hjemme igjen.
timene og timer. Klokka 16:30. Jeg liker egentlig å legge ut YouTube-videoen i 4-tiden, men klokka 16:30 allerede er jeg ikke ferdig å filme eller redigere dagens. Så jeg får komme litt hjemme. Jeg skal legge vekk de greiene der. Nå skal vi henge opp speil. Sånn at jeg legger vekk de greiene her. Concrete, brick, drywall og vanlig concrete. Ja, da skal jo det holde. Det drittomt. Det dritsvært. Hæ? Det ikke så svært som jeg trodde det var. Men veggen svær. Ganske midt på. Ja, fint. Det må vaskes, skjønner jeg. Ikke så mye, da. Nei, nei. Er du skjev? Det er jo helt skjevt. Ja, jeg tror det. Det blir fint. Ja. Skal vi bare vaske opp der. Klarer vi å ta det i gang nå? Eller? Ja, sjekker meg. Hvis du har plugger til gips. Det blir så fint. Wow. Ok, jeg må vaske her. Støvsuger. Livredd for at du skal dette ned. Jeg tror det holder. Det blir fint. Altså, det blir så fint. Yay. Happy. Speil over da. Next mission er det her speilet, opp der. Det rart hvor ting man utsetter i mange uker, bare tar typ en halvtime når man først begynner. Ok, det her. Se så kult det blir, Fredrik. Er det tomt? Litt. Den andre, du kan kjenne. Ja, det er gøy. Men vil kjenne da. For hva du synes tomt, vet du ikke. Kjenne da. Den her kunne vi kanskje hatt noe nedover, ja. Hva... Det skal være her. Det blir dritfett. Det skal være der. Synes du ikke? Hei, da er det her speilet på plass også. Så sånn ble det nå i gangen. Det er litt rot her som skal bort i dag. Papp skal ned og det skal sendes. Men ellers så er gangen så å si ferdig. Eneste vi mangler nå er en knaggrekke som skal henge bak døra der til sånn gjestejakker og sånt. Men endelig speilet på plass. Og det er så digg å ha speil i gangen. Dere aner ikke. Og så skal vi gå og se på det i stua. Sånn. En gang til med da konsolbordet ferdig. Pynta igjen, og speilet vaska. Altså nå, det ble så fint, synes jeg. Så fornøyd med det. Det eneste som mangler i stua her nå er to lamper som skal henge over der. De har kjøpt, men vi har ikke bestilt elektriker enda. Og så er det en hylle eller to over der. Hva tenker dere forresten her? Burde ha to hyller sånn om hverandre? En lang hylle, en kort hylle? Jeg vet ikke helt, men jeg har lyst til å ha en hylle over der i hvert fall. Så da er vi i mål der. Og dørhåndtaket forresten, jeg visste det liksom ikke ferdig resultat her om dagen. Men nå er det skiftet, og det er ikke soverommet. Eneste er at den her står jo ofte åpen. Og den der er jo da i sånn messing, nei, ikke messing, sølv, grått. Så vil vi gjerne bytte den, akkurat den der, for at den skal se litt penere ut. For den døra står liksom ofte sånn her. Men vi bruker den, så derfor tar vi den ikke ned. Men, det er for det resten vi finner appelsintre, er ikke det pent nå? Det tror jeg var alt for denne videoen. Så det er lagt speil her og filmer. Herregud. Det var alt for denne videoen. Jeg tenker at jeg ser dere i min neste video. Og da håper jeg at jeg får rydda litt mer i klesskapet. Håper jeg. I morgen skal vi filme her med en ny samarbeidspartner som jeg gleder meg til å fortelle dere mer om. Så det kommer sikkert i neste vlogg. Men det blir litt interiøroppdateringer i stedet for rydding i garderoben denne gangen. For jeg rakk det rett og slett ikke. Men jeg håper du likte vloggen. Gi den gjerne en tommel opp om du gjorde det. Og så håper jeg ser deg i neste video. Ha det. Det er også bak her. Jeg lurer på hva jeg skal ha. Hylle eller... Let me know.